Ja, her ser dere en 100 år yngre utgave av Johan Melby. Kjære landsmøte, kjære senterpartister. Den største trusselen for Norge, sånn som jeg kjenner den, det er sentraliseringen. Vi har aldri tidligere hatt en regjering med en større sentraliseringskåthet enn det vi har i dag. Vi har aldri hatt en regjering som har hatt dårligere tid med å rasere helse- og velferdsordningen i landet vårt. Det er på en måte forståelig, fordi de blir ikke sittende så lenge, så de har dårlig tid på å gjennomføre en dårlig politikk for innbyggerne og landet vårt. Sentraliseringsiveren er faktisk så stor at jeg 11. august 2014 ikke kunne sitte stille lenger og se på at Norge, landet mitt, blir rasert. Jeg meldte meg derfor ut av Høyre, sa opp mitt verv som leder av Tinn Høyre og medlem av styret i Telemark Høyre. Og så meldte jeg meg inn i Tinn Senterparti, og har nå fått tilliten som ordførerkandidat for Tinn Senterparti. Som styreleder for KIL, altså kommunens interesseforening for lokalsykehus, har jeg nøye fulgt med på det som nettopp skjer med lokalsykehusene i Norge. Så har vi altså en nærstående politireform som introduseres. Ja, nettopp nærpolitireformen. Anundsen brukte ordet robust i den presentasjonen så mange ganger at jeg absolutt fikk med meg at mannen ikke forstår rekkevidden av begrepet. Reformen innebærer altså å redusere den nåværende 27 politidistrikt til 12, hvilket for oss i Tinn og Telemark betyr Vestfold, Buskerud, Asker og Bærum, altså hele Belgia. Det neste er kommunereform. 428 kommuner skal bli ca. 100. Andre europeiske land har allerede gjort dette for lenge siden, for eksempel i Danmark senest i 2008. Og resultatet av dette er for vårt naboland at det blir dyrere og tjenesten er blitt dårligere. Men det svekker også demokratiet og fører til økt byråkratisering. Og ifølge danske lokalpolitikere, SP, Senterpartiet, må arbeide knallhardt hver eneste dag for å motstå denne sentraliseringskåtheten og den politikken som har ordet robusthet som markedsvokabular, uten at de politikerne som bruker det ordet forstår rekkevidden av det de selv sier.